Ja, nå er de lei av meg. Nå gidder de ikke mer. Men de har alltid vært i imøtekommende. Men du kan si, når jeg bare snakker med for eksempel Bjørn per telefon om et objektiv som jeg drømmer om eller lurer på, hvordan skal han være? Og når du får en sånn respons at ja, men jeg bare sender det, så ser du bare. Og det er gjerne et objektiv til 60 000. Det gjør han faktisk, og du får det i posten dagen etterpå. Steinar Sortland, 43 år gammel. Begynte vel å ta bilder når jeg var 14-15 år. Med et gammelt Pentax-kamera som jeg kjøpte på Blikksam nede i Haugesund. Jeg kjente jo allerede da at dette var gøy. Gamle 50 mm 1.4 og tok bilder. Og så la jeg det litt vekk, sant? Ble festing og ting og tang. Og så kanskje i 24-årsalderen så begynte jeg vel litt igjen med digitalt. Jeg fikk høre at de hadde en fantastisk service. Så tok jeg en telefon til deg når jeg skulle kjøpe mitt første proffkamera. Og det kom med en pris, og prisen var bra, men jeg sa jo det, jeg har jo ikke så mye penger. Ja, men har du noe du kan selge oss? Så listet jeg opp hva jeg hadde og tenkte at det er veldig sikkert ikke har. Men det er jo, vi tar alt. Og så sender jeg med deg en lapp på hva prisen blir etter det, og så ser du om du godkjenner. Og da fikk jeg jo det, og kjempefornøyd. Jeg tenkte, her har jeg jo gjort det kula.